Jeg synes det er spennende å se arbeidene til Lilla Anita sammen. Siden de handler om samme tema og er gjort i ulike teknikker, så snakker de om den samme framtida som er fryktelig skummel. Og du kan jo få frysninger bare å tenke på det her mennesket som formerer seg selv en eller annen gang i framtida. Það sem mér er svona áhugavert við verkin hennar Soffíu að það eru í þessum verkum koma fram mjög sterk svona höfundareinkenni fyrir hana. Þetta er svona órækt landslag og maður sér svo vel hvað teikningin hennar er sterk og þessi sjónarönd og svona lifandi myndefni. Það er svo magna hvernig nær að tjá sína tilfinningar og tjá eldgos í eyjum í þessu fallega verki. Það er stórt, 10 metra, en um leið er það svo viðkvæmt og mjög þunnur pappír. Þetta er kallast svolítið á stórt fjall, eldgos. Det er fascinerende å følge med henne, hvordan hun jobber. Hun går inn og ut av naturen og forbereder masse. Og når hun jobber, da er det et arbeidsjern hun viser. Hun bruker mange teknikker, botanisk kontakttrykk som hun er ekspert på. Og her har hun brukt cyanotypi over botanisk trykk. Dette er vekster og tang fra Island. Og i tillegg har hun også snekret med egne hender hele denne kofferten av helt trevé. Og det synes jeg er bare helt fantastisk. Jeg er veldig fascinert av Island i sin helhet. Og de her fotoene, det å bruke bakverk som kunstverk. Også spenningen i de her fotoene her. Med at man kan lage sine egne historier ut av hvert foto, men også av helheten. Denne har hun da kallet for Alve Kleiva. Vi langer bare til å ta i verken denne elve som er her. Vi har alle hennes sterkeste høfundarengene som er áfyrðin, sem er dýltin. Og maður sér það bara pappirnum hvernig sem kemur eins og á mót okkur og dregur fram einkenni jökulsinn sem hún er að vinna með.